Jeg føler du sitter nærmere, men det går greit. Sånn er det bare. Sånn er det i vårt liv. Nå har jeg begynt med YouTube. Skal du si langt. Det er så dumt enda. Jeg likte det bedre nærmere, faktisk. Ja. Du, hvordan går det? Jeg ser jo dere er jækla aktiv. Ja, det går greit. Det er jo greit. Mye å gjøre nå, egentlig. Still meg det spørsmålet en gang til, for jeg ble så satt ut av meg selv. Hvordan går det? Det går fint. Jeg spiller mye Call of Duty hjemme. Og gjør egentlig ganske mye ting med varierende hell. Ja. Jeg har prøvd å innføre torsk som en sånn slang, sånn internetsleng, gjerne skrevet med nuller og for kod. Tror du det har en fremtid? Ja, altså det norske, det som er problemet er hvis du skal ha en snappy greie, og så er det lengre enn den engelske forkortelsen. Jo da, men det er jo litt sånn pwned. Det er jo skrevet på en, det er jo en lengre versjon av owned. Men det er jo sånn internettjargongen funker. Det er liksom en sånn, det skal være internt, og få skal forstå det helst. Ja, det er sant. Så jeg tenker hvis du er nordlending, så er det like raskt. Torsk, torsk. Ja, det er sant. Det norske kodmiljøet er nok ganske stort. Det er jo det. Jeg ser i hvert fall at jeg blir drept av folk med norsk flagg hele tiden. Ja. Og det regner med at de er norske. Jeg synes det er så synd at, at rasistene har nesten... Jeg føler at det norske flagget har blitt sånn sørstadsflaggifisert. At det har blitt mer og mer sånn, når jeg ser et norsk flagg, så bare tenker jeg, du Sig Heiler før du legger det, eller et eller annet. Det er så synd, for det er et veldig fint flagg. Jeg liker fargen, jeg liker alt. Men... Det har gått så langt for deg, så at når du ser noen flagge, så tenker du, å fy faen, det er... Nej, det är mer en kamp i utdelningen. Jag tänker mer på att det brukar som sociala medier att hvis du har en profil med ett norsk flagg i profilen så føler jeg det då har det gått för långt att du brukar det på 17 maj och i bursdag och sånt. Det har jag fortsatt en fin känsla för, men jag syns så när jag ser det i sån Zoom sammanhang och någon försvarar det norska flagget och kritiserar folk som går med sån miljø, altså den der klimakvotepinn til FN og går helt berserk, for de mener at det er, da står du i ledtog med 7 jøder i et velv, og de skal selge ut Norge til muslimer. Det er en sånn rar konspirasjon, så jeg får en sånn uffen følelse for det norske flagget. Jeg synes det er synd. Ja, det er enig. Det er synd. Du mener rett og slett at man kunne tatt alle som har det som sånn frame på Facebook, levert en lista til myndighetene, og så hadde de hatt mange å fengsle, liksom, eller mange å jobbe med. Ja, jeg har sagt det mange ganger før, at Norge skal være glad for at jeg ikke har sånne politiske aspirasjoner, for det, jeg tror jeg lett hadde gått i sånn diktatorfelle, og blitt mer og mer galt. Hvis jeg hadde fått makt, så hadde Mugabe til og blitt galere og galere til slutt, så... De hadde i hvert fall kommet på en svarteliste jævla fort, med sånn frame-profilbillet. Eller kvita-listen, så er det kalt det. Litt sånn ironisk. Men de hadde dødd, definitivt. Ja. Det samme hadde skjedd med de som... De hadde jo sikkert hatet å bli satt på svartelisten, så det kunne jo vært en slags straff i seg selv. Du sier noe der. Kanskje du skulle vært min rådgiver. Som selvfølgelig hadde blitt drept med første dårlig idé, så hadde kappet av det hodet. Jeg hadde flyttet inn i det nye regjeringskvartalet i Bergen, jeg. Skostredet. Ja, selvfølgelig hadde vi flyttet hele hovedkvarteret til Bergen. Men jeg hører rykter om at du har fått en ganske så fancy-smans jobb i NRK-systemet. Du er jo en NRK-traver etter hvert. Og nå har du, ja. Nå har du fått en av juvelene i kronen din. Ja, det er på vikarbasis. Det er det. Ja, men det er ikke det litt stort av 9-10, men det er jo... Jeg leste, jeg var jo gjest der for et par uker siden, og da tenkte jeg sånn, 9 timer, jeg må sjekke litt ut, hvor lenge har det vært? Jeg føler det har alltid vært i mitt liv, og det har jo det. For det er jo kjempegammelt, det er jo, det begynner å nærme seg 60 år gammelt. Men det hadde jo enormt mange lyttere, mye flere enn jeg trodde. Og greit nok, dette var et tall fra et par år siden, men det var sånn 2014, så hadde det oppe og nikket på 1 million i helgen og sånn. Ja, ikke sant?
Det har jeg ikke tenkt så mye på. Jeg visste ikke at det var så mye faktisk, så nå kommer jeg til å få sikkert litt nøya. Nei, jeg googlet det heldigvis etterpå, så jeg var litt sånn, Jesus, hadde jeg visst det, så hadde jeg vært, da hadde jeg vært mer nervøs. Jeg tok det bare som en sånn, ja, egentlig som om det var et fett hvem som, som ringte og skulle ha en liten prat. Og det var jævlig koselig, det var Trond-Viggo, en dame som jeg ikke kjente til. Men Trond-Viggo har jeg truffet litt opp igjennom. Og, jeg har jo gått fra å ikke like han i det hele tatt til å like han mer og mer. Men han, jeg tror ikke han likte meg i begynnelsen, jeg vet å svare det. Han overså meg. Jeg tror ikke jeg var viktig nok for at han brydde seg. Jeg jobber med Trond-Viggo nå, faktisk. Han sender jo fra Bergen. Ja, det er det jeg visste heller ikke, at de satt i forskjellige bydeler. Eller byer, faktisk. Ja. Ikke bydeler, byer. Forskjellige bydeler. Det var ikke sånn at hun satt i Loddefjord, han satt i sentrum. Nei, hun satt i Oslo, han satt i Bergen. Det var fin flyt, da. Ja, altså, jeg synes det er jo et veldig seriøst radioprogram. Det er mye mer seriøst, eller... Ikke seriøst, men det er mer ordentlig. Altså, jeg har aldri vært med på så ordnet former. Altså, det er redaksjonsmøter hver dag. De har to som sitter bak det glasset. Hvor en bare kjører teknikk, og en sitter og ordner andre ting og sier sånn, nå er det 1 minutt igjen, nå er det 2 minutter igjen, nå har vi Bent Høie på linje. Og så var det liksom intervju. Ja, dere skal intervjue Bent Høie. Så jeg sa, ok, det er greit. Da er det 2-3 stikk da. Nei, vi har han fra 9:30 til 11:00. Så det sier jo liksom noe om tyngden til 90 min, at de kan få Bent Høie, som jo kan vel si at han er kanskje en av de mest busy menneskene i Norge akkurat nå, som sitter og snakker i 1,5 time altså, med oss. Ja, men jeg tror det er det viktigste radioprogrammet i Norge. Altså det er liksom det som har mest lyttere, så hvis du skal liksom komme et sted og informere befolkningen om hvordan det står til, og du skal nå ut mer enn de der daglige pressekonferansene, så er jo 9 timer midt i blinken. Du er jo liksom, det er ærefullt. Mm-hmm. På søndag, du har fått det i karantenetiden, så du har liksom gått fra, altså du har fått mer jobb. Nei, det har jeg ikke, men det har jo dratt på seg litt. Da, når jeg fikk den der 90-meng-greiene, som er jo, det er bare liksom en uke her og der. Men alt er eventjobber, jeg er borte som for alle andre. Jeg har ikke begynt sånn som deg med å streame og sånn, men det begynner å nærme seg å gjøre stand-up på stream for folk. Jeg har gjort den i dag, der, faktisk. Har du det? Ja, det er jo... Altså, du gjør... Ja, så gjør du egentlig, altså alle eventjobber er jo nesten utelukkende for pengene da, og jeg håper jo at folk koser seg, og at jo gøyere du har det, jo gøyere har jo alle det, og det men det er jo en annen greie enn å stå på klubb og ha egne show der du kanskje har noen fans i salen, og folk kommer der for å le, og du føler rammen er litt annerledes, da er det der du kan kose deg. Det er der det nesten føles helt feil at du helt tatt får betalt, men firmajobbene kan jo være litt slit, og jeg synes jo disse her er ekstra mye slit, for du står jo alene. Jeg står jo inne i en bod alene og snakker til telefonen min, men jeg har skrudd de av da, så jeg har ikke de i det hele tatt, så jeg står bare og snakker med meg selv. Og så har du ingen anelse i det hele tatt om hvordan det går sånn egentlig da. Du føler jo om du snubler i setninger og du føler opp punchlines, det kan du føle på. Mm. Men om du gjør det perfekt, så vet du ikke om det går bra. Du må jo bare snubler. Men tar du små pauser og sånn, tenker jeg, ler de kanskje? Eller bare måker du på? Altså det gjør jo jeg knapt når jeg står på scenen. Jeg føler jo det er en form for melking som egentlig er helt idiotisk da, men jeg liker jo bare å gå videre. Jeg er ikke en sånn som står og drar ut latter og prøver å få applaus. Jeg kan jo trikse. Det var bare et spørsmål, Kristoffer. Det er veldig rart. Nei, det er et helt fair. Sånn fyr er ikke jeg, og jeg synes det er forkastelig, alt som jeg tenker på det. Nei, det er definitivt jeg som gjør feil. Da. Du bør ta pauser. Men når du står og snakker til telefon, så det virker veldig. Tenk hvis de ikke ler, og så tar du en sånn lag kunstpause og drikker og smiler fornøyd. Og de sitter hjemme og bare sånn, jeg logger av nå. Og det er litt kjipt. Ja, det er noe ved dette mediumet her som kan drepe litt humor også, fordi du mister liksom en timing. Og hvis jeg prøver å være morsom på en for eksempel på redaksjonsmøtet i 9-timen, så
så tänker jag, om jag säger det nu för den nu går vinduet för den vitsen ut och så hoppar jag bara in i mötet och så blir det så. Vad sa du nu Christian? Så säger jag, nej. Jo, det går fint där. Jo, vad var det du sa nu? Vänta lite då, Grete. Vad på Christian hade nog där nu. Nej, jag sa att Trond-Viggo kanske inte den som längtar efter frisör, men det spilte på tillbaka inte det. Kan vi gå vidare? Trond-Viggo skall, det var vitsen, ha det. Ja, okej, okay, det var inte något annat alltså. Nej, okay. Det kan vi då drepa lite spontanitet. Vi har ju prövat att göra BMI impro show på sånt som det här och fyra rutor och skulle improvisera varandra och det är för många. Du mister liksom kontakt alltså. Det är kanske en av de dåligaste podcasten vi har gjort någonsin. Var som alla satt i soffan hemma och Leo stod inne i klädskåpet för att få lyden riktig och den tror jag faktiskt var inom. Jag var inom och så lite på den. Det där med Leo i ett skap, det klangen bjälla där. Men jag har ju sett att där gör shows då, men det är nere på latter där och filmar det. Ja. Är det nere på eventscenen? Huvudscenen? Är det huvudscenen? Ja. Mm, det ser ju inte annat här. Ja. Ja. Så vi har liksom vi prövar liksom att tänka sån för det första så började det andra teatern att göra impro med en gång så vi var väldigt flinka och köpa på ballen. Och så liksom hur ska vi skilja oss ut från det andra teatern så vi prövar liksom att lägga en slags liksom tv-sändning siden det jo är på en stream och det är filmat och man får hålla sig till kameror och sånt. Så vi lager bare mode TV med improviserte talkshow-gjester og improvisert musik og skriver kanskje over det en aktuelt hvor vi kjører en improvisert debatt og så videre. Med vekslende hell, men det er ganske gøy å gjøre i hvert fall. Det er jeg sett det. Det er jo veldig, altså, veldig gøy. Det er jo kjempe kjekt. Men er det noe dere tenker at dere kan fortsette med? Og liksom å gjøre det når dere har mulighet til å ha show foran publikum, men også kjøre litt sånn på nettet? Ja, i hvert fall en periode. Og jeg tenker at hvis det blir en sånn overgangsperiode nå, så kanskje man kunne fått inn noen publikummere, og så streamet det også. Men da må man igjen finne en sånn mellomting for hva er, hvor gøy skal det være for de som sitter i salen og de som ser på streamen. Og det er jo kjipt hvis det blir døvere for begge parter, at du har publikum inn der, og så er det ikke så fett for de, og ikke så fett for streamerne, altså bare... Kult at dere prøver i koronatider, men det funker ikke for noen. Jo, men jeg vet ikke om du har sett den her. Det første gang jeg har sett en sånn... Ja, på Netflix så, så er det... Mildish & Schwartz? Ja, og det er jo han hovedperson fra Silicon Valley, og så han Schwartz er vel... Ja, han er fra Parks and Recreation og mye annet. Jeg synes jo begge de to er... jæsla morsomme. Jeg hadde jo masse bangeanelser når jeg satt på den. Jeg tenkte bare at impro har veldig den spontaniteten i seg, og på TV så er det veldig sjeldent at impro har funket. Altså. Jeg husker de prøvde på det i Norge en gang. For lenge, lenge siden. Minus manus og noen greier. Og det var liksom... Ja, de blandet inn et par kjendiser, og jeg tror det var den største feilen. Men de hadde jo også de der... Helen Vikstvedt og de der veldig ruttes, flinke folkene. Men det funket jo ikke i det hele tatt. Det var jo rett og slett helt for jævlig å se på. Altså det var sånn du putet her var verste sort. Det har jeg ikke sett. Men Mildish & Schwartz var jo jævlig morsomt, synes du ikke det? Jo, jeg har ikke sett hele, men jeg har sett sånn 40 minutter. Ja, men satan så flink de er da. Ja, og de vever jo en dustete historie ut av de der... ut av de greiene, men der spiller jo de hovedsakelig for publikum da. Ja. Men greit når produksjonen er jo helt sabla god da, så det er jo nesten som å, det er litt sånn samme type produksjon som du har i en stand-up special som er skikkelig bra produsert. Men det kan jo funke, men jeg føler at hvis du skal gjøre det på nettet så bør du ha en eller annen slags form for interaktivitet som gjør at altså du utnytter det da. Ja. Så det kan jo kanskje være at du må prøve et par ganger før du finner den rette måten, men det har jo der muligheter nå da. Ja, det er det. Jeg tenkte at vi skulle prøve, så må vi bare knote og liksom finne, kanskje vi bare skal gjøre det akkurat som vi har gjort det nå. Og så er det kanskje noen som synes det er fett å sitte i salen og se på det. Og jeg synes det hadde vært dritfett å få noen publikum igjen, og ikke bare rope alt ut i tomme rom og håpe at det er morsomt liksom.
Nej, men jag tror du nötte kombinera det med en form för stream för att det ska faktiskt vara ekonomiskt nok då. För jag tänkte lite på det så så Riks där vi har Stena Bergen är ju bara som vi kan inte öppna upp visakällan för 50 stycken. Då är det liksom, vi måste flera folk få jobb för färre betalande kunder. Men hvis du kunde producerat något runt det på en ja på en liksom inte all för dyr måte då, en enkel produktion som samtidigt var gøy nok da, for de hjemme, så kunne det blitt en greie. At du også streamet det live, da, men da kunne du ikke legge det ut, da måtte du bare streamet det der og da, og så kunne folk henge seg på. Ja, vi må også finne noen finurlige løsninger der, og det har jeg ikke snakket noen ting med latter om, men de også har jo folk på jobb når de åpner opp, så da må det enten være sånn at det vi som står og tar imot alle, som en sånn studentprosjekt, men det kunne vi jo alltid gjort, men det spørs jo om de er gira på det også, for de skal jo ha, det jo folk der som har permittert og gjerne vil komme tilbake på jobb også, så kommer plutselig vi og bare, nei, vi tar det selv, vi ordner dette, vi trenger ikke folk på jobb her. Nei, men satan, det jo en stor, altså Latta jo en enorm maskin av et sted, altså, og det kverner ut, og når det på sitt hotteste, liksom i, ja, jeg har jo bare stått på klubben der, men sånn, hvis du står på klubben i julebordsesongen, og det show på hovedscenen og eventscenen og altså det myldrer jo med folk og hvis du liksom skal kjøre sosial distansering der så må du bare, det er jo ikke det at du halverer publikum, det er jo bare du kan jo bare holde på med en tiendedel eller noe sånt og du må jo ha folk på jobb der som ser til at folk sitter med riktig distans, jeg vet ikke hvordan du skal gjøre sånn i baren, altså det blir jo et helvete strev ja, det blir et helvete. Men det blir jo spennende å se fremover da, det kan jo hende at det slippes mer opp om bare en ukes tid eller to uker eller noe. Jeg føler jo litt på det som arrangør og litt sånn her moralsk, om det er riktig å liksom arrangere noe som gjør at potensielt, for eksempel det i visekjelleren, at du skal 100 stykker ned i visekjelleren med dårlig ventilasjon, mye svette, mye sødme, mye øl, Det virker jo som et jævla battstu for korona, da. Det jævla covid-19-fellet av dimensjoner, så skal du stå der og jøgle på scenen. Det jo, jeg har jo følt litt på at det vi holder på med kanskje ikke er sånn oppe der og i det liksom essensielle i samfunnet for at samfunnet skal gå rundt. Nei, det er ikke det første som, altså, det er ikke nå er det viktig å få opp. Om alle jobber sammen, så kan vi kanskje klare å åpne stand-up-klubben igjen så fort som overhodet mulig. Og jeg vet at det er veldig mange. Vi skal klappe for stand-up-komikerne matt over 7. Og det er klart å si om morgen. Fra 7:30 til 8:00. Ja, 5 minutter for stand-up, så kan vi ta ett klapp til slutt for impro. Det var alt. Det var improen. Det var det de fikk. Nei, jeg er jo glad for at han Markus Gaupåsen gikk ut og skrev denne greien om at det vi holder på med ikke er essensielt når vi tar hos ned der. Og jeg synes det er pinlig hver gang frisører og sånn har gått hardt ut om hvor viktig det er med frisørfag og frisørsalong. Jeg har jo bare tenkt at er det så jævla nøye at vi går ufliset rundt i samfunnet? Altså greit nok, jeg ser jo ut som en dass på håret, så det har jo kanskje noe med det å gjøre. Du har jo jeg begynner jo på manke. Hockey-sveis. Du har ikke vært hos frisøren enda, du? Nei, jeg har ikke det. Jeg fikk ikke time før 11. mai, ja. Så det er neste uke. Helvete, du har bestilt, og så måtte du bare vente i faen evighet da. Ja. En gang det var frisørgreiene opphøvet, så bare rett inn, smakk. 11. mai, første dato du kan komme og klippe håret på. Men du ser jo det der. Så det ser godt ut, ja. Det er litt lue over det, men altså, luen har kun forbedret det, så det... Ja, jeg har jo skinnet med å kjøpe med maskin. Jeg skinner meg hjemme. Jeg klipper jo meg hos frisøren. Det har jeg jo egentlig aldri gjort. Nei, du har ingen utskilling, egentlig. Hvis du sier at du ser ut som en dass. Nei, dass er... Det er normal tilstand. Så det går fra dass til at du ser at jeg husker jeg spilte inn en podcast med Are Kalve for, og det var mange år siden, så da så jeg bedre ut på håret, men da hadde jeg liksom litt hår, og han bare ristet på hodet og nesten sånn hånlig lo av meg, bare sånn, har ikke du innsett at du ikke kan ha hår?
Nå kan du ta og skjerpe det baske inn i deg. Han var helt der. Så, ja. Så er nok på det der at blir det lengre enn en centimeter, så begynner jeg å komme opp i sånn trongiske hår, og da må jeg skinne meg. Ja, nå må jeg klarer ikke å se på meg trongiske hår. Han har vikete fyr, eller? Ja, Gisken går jo rundt med, han nekter jo å gi opp da. Så han kjører jo litt den samme stil som... jeg vet ikke om Harald Eia har gitt opp, eller om han fortsatt tviholder på at han har hår. Men, jeg skulle akkurat si det. Det er litt Harald Eia, skulle jeg si. Ja, det er jo mange som er der. Hadde den, husker du Harald Eia hadde den der så ut som det var liksom to hender som så vidt touchet hverandre helt bak i hodet? Ja, ja, ja. Som var sånn, at det var noe her som liksom bare var ført inn der. Sånn. Ja, det er sånn, det er en annen nymotens hentesveis ut og går. Og det er jo ingen som er tjent med det. Hverken er Harald Eia eller oss andre, så det er bare å gi opp. Enten de politikerne fikk jo klippe seg jævlig fort da. Altså, de måtte ikke vente i noen kø til 11. mai. Da var det liksom alle skulle gjøre en statement, og nå er det Jonas Gahr skal klippe seg, og Abid Raja, han trengte jo en klipp da. Og Bent Høie, og jeg har fått lov til å klippe av meg, og jeg er veldig takknemlig for det. Folket til tuttet sier at vi kan klippe oss nå. Ja, men jeg synes de må tenke litt på signaleffekten de kunne hatt med og gått rundt med og sett dass ut på håret som en sånn helt. De kunne blitt en pandemihelt. Altså hvis Erna hadde gått der med ettervekst og flisete tupper og bare sånn. Det er folk som er viktigere enn meg som skal til frisør. Jeg skal offre dette håret mitt for det norske. Og til slutt så bare ser du at det begynner å bli rastet av det, for det er skittent og uflidt. Og da har du endelig fått litt respekt. Ja, Erna Solberg med sånn portugisisk vannhundfrisyre som bare har snurret og trevlet seg. Så alle helsearbeidere må få klippe seg først. Jeg klipper ikke håret før hver eneste vernepleier har fått en ny frisyre. Og det skal jeg betale fra egen lomme. Det har det vært nå. Hva tenker du om lengden på dette da? Du som har navnet til en tidligere statsminister. Nei, koronaen. Pandemien. Hva skjer? Oh, ja. Nei, jeg er jo... jeg føler jo at vi skal begynne å nærme oss noe... og se liksom en... jeg synes det er lys i tunnelen nå. Men synes er du sånn bra når du... jeg har holdt på lenge? Er det det? Nei, jeg tenker at dette kommer til å holde på jæsla mye lenger. Da. Jeg er jo ikke noe særlig optimist på... altså, jeg tror samfunnet kommer til å åpne opp mer og mer, da. Men jeg tenker jo at det er jo mer barnehage og skoler. Men hvis de fortsetter med de der restriksjoner på publikum og sånn, så blir det jævlig vanskelig å drive showbiz som vi gjorde før. Så ser jeg for meg at stand-up for firma og sånn... jeg tror noen jobber kommer til å gå igjennom. Jeg fikk nettopp en beskjed om at jeg har en jobb, en sånn prisutdeling jeg skal lede, som er 4. september, og den ser ut til at de kommer til å kjøre nå. Men der har de også muligheten til å streame. Ja. Så der skal de ha 50-200 i salen, og så kommer de til å streame til resten. Jeg tror at vi kommer til å være mer... altså, høsten er jeg ikke så bekymret for. Hvis vi fortsetter sånn som det gjør nå, så jeg savner jo å stå foran folk og gleder meg veldig til det. Samtidig så har jeg akkurat fått det her streaming-greiene opp å stå og fått det til å funke som tålelig greit. Så hvis vi skal slutte med det nå, så var det litt sånn, ja, vi rakk å få det å funke en gang da. Vi var litt sent på ballen, men jeg er mest bekymret for økonomien generelt. Ja. Det er sånn jeg ikke får sove over, og nå setter vi ned renta, og det var visst nok ikke noe å juble for, fordi det går så jævlig helvete at nå er vi nullrente, og snart er vi negativ rente, at du får penger for å ta opp lån, fordi faen, folk må bruke penger her. Jeg gir deg en tusen hvis du bruker en mil, altså. Vær så snill da, invester noen penger her. Det får jeg mye mer nøye over, og så tenker jeg at viktige slags uviktige kulturarbeidere klarer vel å streame litt til, tror du ikke det? Ja, har det noen sånne vipsegreier for å få penger for det? For det tar vel ikke betaling for å se selve streamen? Nei, vi har vipsegreier, så folk vipser det de vil, egentlig. Ja, får dere en greit med penger på det, eller? Vi kunne ikke levd av det eksklusivt, det kunne vi ikke.
Jeg føler det også at den vipsing-greien er jo også veldig mye i starten da. At du får litt i starten og folk støtter og det gøy. Men hvis du liksom ser på hver gang, så kan ikke du gi 50 kroner hver gang. Det, til slutt så slutter du å gi. Mm. Men da må man begynne å tenke sånn, det en abonnementsløsning? Er det en billett til 25 kroner hver gang? Altså, det er en avveining vi tar hele tiden, men det er klart da ville man jo fått færre folk inn. Men hvis dette fortsetter, så blir man jo kanskje enda mer vant til at ja, faen, nå skal jeg kose meg og se på noe humor en times tid. Det kan jeg betale 50 spent for, liksom. Jeg synes ikke det så veldig mye, egentlig. Nei, ikke når du tenker på altså, nedslagsfeltet til det, og hvor mye det... Altså, det koster jo litt kreativitet og planlegging, og folk filmer dette greiene. Det er jo folk som er på jobb. Noen må jo få lønn snart. Det er veldig mye dugnad nå. Jeg er jo med på sånne dugnadshow. Ole Bull kjører sånn humorsending som er helt med digital. Lykke. Og, med lykke, ja. Det, jeg ser jo ikke at det er noensinne kommer til å få betalt for det. Men jeg tenker jo at de der, helvete, nå er det noen som borger i stein utenfor her. Jeg får bare beklage, men det er lyden av. Det er en som, enten det eller parterer et lik. Jeg tror det er stein. Det hører stein ut. Jeg tror det hadde vært mer juicy hvis det hadde vært et lik. Mer fleshy, ja. Ja, det hadde vært mer sånn kjøttete. Nei, det må være stein. Men det var jo veldig irriterende at det kom nå. Ikke at det var så jævlig interessant det jeg snakket om. Men jeg ser jo helst at de som lager det, de som produserer, de som filmer, de må jo nesten få penger. For jeg kan jo få lønn i at det faktisk når ut til folk. Det er jo faktisk lønn i seg selv bare der. Og så håper jeg at jeg etter hvert får en del... Der må jo opp en Patreon da, det må jo dere begynne med på BMI, der har vi jo en podcast der kan du slenge inn ekstra material og alt mulig. Ja, det er sant, det har vi ikke tenkt på engang men det jeg skulle si var at jo, det er jo disse streamene, det er jo en så voldsom mengde streamer også, og jeg tror at det gjør at man liksom, jeg føler i starten så var det veldig mange som tjente penger på Vips og sånn, og nå er det altså det er så sjukt mye streams, og terskelen er både høy og samtidig veldig lav for å på en måte lage et show som gjør at kanskje det er den der billettgreia man må gli over til oss for å liksom tjene nok penger til å lønne folk som står bak kamera liksom. Ja, jeg tror du enten må du få til å betale for helvete, det er så skjer der. Er han essensiell? Han som skal borre ut den der jævla greia der? Men klokken er 3:10, burde ikke du begynt med dette litt tidligere? Hva er det for en lat sabb av en arbeider? Dette er sånn du begynner med klokken 8, og så plager du naboene. Ikke klokken 3:10. Da er du på vei hjem. Det er korona. Folk dør i pandemi, og du står og borrer i stein. Gjør et godkutt i stein. Nå er det riktig. Ja, jeg er sikker på at han har forsovet seg. Han har vært på fylla, han. Først utepilsen, han gikk rett på det første smellet. Nei, jeg tror vi kommer til å holde på med dette en stund. Jeg er jo ikke optimist når det gjelder til å åpne opp samfunnet. Men når tror du det blir helt normalt igjen da? Nei, altså, det er jo det som gjenstår å se da, om Sverige har gjort det rette med denne flokkimmuniteten. For det er jo, altså, det er to måter å utdanne dette på. Det er vaksine eller flokkimmunitet, eller, ja, det er tre veier. Du kan også finne mye behandlingsformer som gjør at det blir mye mindre farlig da. Sånn at det, altså hvis, sånn som Trump hele tiden maser om at de har funnet en mirakelkura som aldri egentlig stemmer, men hvis de finner noe som... Hydrocyklorin eller noe? Ja, du har jo den, og så var det den Ebola-medisinen, altså bare han får høre i en bisetning at noe kanskje muligens teoretisk kan funke, så er jo han bare sånn, ja, men da må jo alle bare ta det med en gang, bare ta det, hva er det verste som kan skje? Det verste kan skje at de dør, Trump. Ja. Har du aldri lest denne lange listen med symptomer på, eller bivirkninger av alle medisiner? Alle medisiner, uansett hva du tar i for, er jo det faen tidenes bivirkningsliste. Det er jo alltid at du kan dø av blodkreft til slutt. Det er bare sånn, Jesus, hvorfor skal jeg i det hele tatt? Jeg har jo bare litt hodepinne. Jeg kan ikke risikere livet mitt for å bli kvitt denne hodepinnen. Det er jo bivirkninger til medisiner er jo alvorlig hver jævla gang. Folk tar jo medisiner for bivirkninger av medisiner, så må de ta medisiner for de igjen. Det er jo ikke lurt å bare
foreslå at alle skal bare begynne å ta ting hele tiden. Men han er jo det verste menneske som noensinne har vært president for noe. Jeg tror til og med Hitler var i hvert fall, han var i hvert fall litt konsekvent i sitt, sitt hat. Ja. Mens Trump nå, er bare et vakuum av et intellekt. Er vi over Vietnamkrigen, er ikke det? Dødsfallet i USA? Det er vel godt over også, kanskje? Jo, men det har jeg snakket om med noen andre, at jeg synes alltid når de drar frem de der talene, jeg synes aldri de har den virkningen som du bør ha. Sånn som når de nå sånn, ah, nå er vi forbi Vietnamkrigen, så tenker du bare sånn, det er bare så få som døde i Vietnam. Slutt å syte, det dør flere influenser hvert år. Hvorfor har de laget 800 000 filmer om denne krigen hvis de har mistet så få? Og det verste som har skjedd i USA, faen, slutt å syte. Det var jo en krig som varte i 7 år. Du mistet 10.000 i året. Høres jo ikke så ille ut. Men også når de drar frem den influensertalen som er sånn, er det like mange som dør av influensa hvert år? Det er bare sånn, ja faen, vi må ta denne influensaen mye mer alvorlig. Det dør dødsmange av influensa. Det dør flere av influensa enn våpen. Driten oppi å få vekk våpenet fra gaten. Få noe vekk influensaen. Rett så skjerpe denne håndhygien. Det er jo det som kommer ut av dette. Ja, eller ta vaksine da, mot influensa. Jeg tok vaksine i fjor faktisk, og jeg skulle ta i forfjor i forbindelse med julegøy, og så hadde denne følelsen at er det så jævla nøye da, jeg klarer dette. Men i år så ble jeg overbevist, og så tok han, og nå skal jeg begynne å ta en hvert år, hva faen gidder jeg å risikere influensa, jeg er jo faen med, jeg er jo nesten skallet, det er jo sikkert i farezonen. Er du skallet, så måler du ikke influensa. Hva sa du? Nei, jeg sa jeg tok den i år, men det var litt tilfeldig. Jeg skulle jo egentlig til Japan 1. april. Så jeg tok jo japansk encefalitt. Jeg tok en av hepatittene, sikkert den vannhepatitten. Og influensavaksine. Så jeg er liksom good. Jeg skulle til Japan med Martin eller med damen? Sambor. Nei, med damen. Med samboeren. Skulle til 3 uker, vet du, til Japan. Ble borte. Ja, ja. Fikk du igjen på fikk du igjen reisen? Ja, det, når jeg sa det så ble jeg faktisk litt usikker på om jeg har fått, hvordan jeg har fått det, men jeg skulle ta det videre med noe, men jeg har ikke hørt tilbake fra SAS, jeg tror de har gjerne mye å gjøre, så det er typisk sånn som kommer til høsten, sånn, du har fått refundert reisen din til Japan. Men, ja, men er det noe du savner utenom å stå på scenen, er det noe du savner sånn ellers? Med, for jeg synes det har gått overraskende greit å bare være i karantene. Jeg synes det er egentlig ganske chill. Ja, det synes jeg egentlig selv. Jeg, på jobbfronten så savner jeg litt å ha vanlige møter hvor alle er på jobb og ikke måtte inn i Microsoft Teams hver gang du skal ha møte. Jeg har så jævla tålmodighet på de møtene der. Jeg vet ikke om det er noe med at jeg liksom ser meg selv på skjermen samtidig som jeg hører folk snakke, og det er litt sånn hacking, og du får litt hele tiden litt hakk i sjela av at det hakker så jævlig. Så det savner jeg, at man ikke bare kan poppe huet inn på kontor, at du må invitere folk til Teams. Savner jeg så klart å stå foran publikum og gjøre show. Men ellers så skal jeg innrømme at jeg har det egentlig veldig fint i karantene. Det var så sykt busy før hele Norge skjøtta ned, at det ble nesten som en sånn liten... det var nesten litt digg at det ble rolig nå. Og så begynner man jo å få noia etter hvert. Nå har det gått ganske lenge hvor det er rolig, så nå kan det kanskje skje litt mer. Men, så har det gått fint. Og nå, på søndag på 9-timen, så skal jeg fade meg intervjue Eivind Hellstrøm i halvannen time. Nei! Jo. Da må du ta parodien av han til han. Ja, jeg tror jeg er redd. Jeg må det, altså. Jeg kommer nesten ikke unna det. Kan du ta 10 kjappe med Hellstrøm? Som Hellstrøm? Ti kjappe med Hellstrøm som Hellstrøm. Jo, det er ikke noe dum i det. Og så blir du enig med han i det han svarer og sånn. Ja, du stiller et spørsmål, eller kanskje jeg tror du, jeg vet ikke hvor du skulle gjort det. Nei, jeg tror du må stille et spørsmål, og så må du rette. Til kjøpe som Hellstrøm, til Hellstrøm. Kjøpt eller fisk, hold kjeften din. Men det er sånn,
da ble starstruck altså, når de sa at jeg skulle intervjue Even Nystrøm, fordi jeg kjenner han jo ikke I det hele tatt, men jeg føler jo likevel at han en del av meg, fordi jeg har parodiert han så mye, og gestaltet han så mye, så jeg tror vi kommer til å snakke en del om det I oppledningen også, og når han Jeg hører den raspete stemmen hans, så tror jeg at jeg kommer til å kjenne hjertet gå. Ah, men det som alltid skuffende når du, når du treffer folk som du parodierer, ikke det at det jo helt horribel på parodier, men, men det jo alltid når du hører parodien sammen med den normale, så det sånn, ok, du overdriver veldig. Snakker jo veldig rolig faktisk. Du har jo bare tatt alle tingene altså, for større tid. 20 ganger, og det det som hele humoren I det også, da. Men det liksom av og til litt skuffende når du ser en parodi, og så hører du hvordan de egentlig snakker, så sånn altså at han lesper noe særlig det synes jeg var litt voldsomt, han lesper jo egentlig ikke I det hele tatt Nei, og jeg føler at nå I det siste har det begynt å bli, at det går litt sportig med for meg selv, og liksom dra på og gjøre det enda mer enn det det altså, at det liksom Hellstrøm har sånne han har sånne slappe kår at han klarer ikke å si kake, han slurver med ordene, jo mer han snakker, og kona så helt borte, altså sånn han jo ikke, og han snakker ikke så mørkt engang, han snakker jo egentlig mye lysere, og da skal du lage noe kebab, men når du drar på så blir han. Ja, du hører jo at den på Eivind med promille, I hvert fall. Ja, absolutt. Og, du en full, jeg husker jeg kødda med folk som hadde sånne kjempesvære Hellstrøm-parodier før, Men nå har jeg jo blitt det selv, bare fordi jeg synes det gøy å bare dra det så langt ut som du klarer å få helt for masse. Ja, og jeg sikkert på publikum også ler mer av sånne veldig utrerte versjoner enn en sånn pitch perfect. Det det ingen som vil ha. Det har vi helst. Nei, det, at han begynner å miste vokaler og sånne, var sånn greie jeg hadde. Du jobber her I butikk. Du jobber I denne butikken, du står bak også. Han har aldri gjort det, men det bare sånn, det noe gøy med liksom det at butikken, var... det liksom BTK. Jeg skal I butikken og kjøpe noe kebab. Du blir mer og mer østkant og mer og mer full. Ja, mer og mer dyta. Jeg drar I butikken. Hva faen, du kan ikke stå med. Åh, nei, men det skal jeg faen meg høre på. Det høres ut som en glimrende sending. Han jo en morsom fyr. Det synes jeg fascinerende at han som bare egentlig var en kokk med sterke meninger, bare plutselig bare blir han hele Norges yndling. Ja, absolutt. Og jeg har masse spørsmål til han. Jeg lurer på hva det liksom... hva det Eivind Hellstrøm ler av liksom? Sitter han seg ned og ser på Middle Edition Swords liksom? Eller det Tune Half Men dritt morsomt og det beste jeg vet når jeg slapper av med et glass Bordeaux så det Charlie Sheen og han andre John Cryer det ingen som vet hva han andre heter det John Cryer han heter? Jeg husker han det er noe sånt Jeg tipper at han kom med på grunn av Hot Shots, for han spilte jo en liten rolle I Hot Shots. Og gjorde han det? Ja, han spilte en sånn fyr som hadde ekstremt sånn skjegletryne. Skjeglet veldig mye. Og han var nede på bakken, og så tror han var søn til det var en eller annen link med faren til Charlie Sheen, sin partner som døde på grunn av far. Det var en bakhistorie der. Men jeg husker han fra Hot Shots. Jeg tipper at Charlie Sheen fikk med seg kompisen sin. Det har vært et gjensyn, med andre ord. Ja, Hot Shots, ja. Hot Shots jo gøy. Two and a Half Men, må du må ta det opp av. Jeg elsker Hot Shots, jeg elsker Police Squad og alle de tingene der som så utrolig tøysete. Det det beste jeg vet. Men liker du Silicon Valley? Ja, jeg gjør egentlig det. Jeg synes det morsomt, men og jeg har sett masse av det. Men på et tidspunkt så ble jeg så hvis jeg liksom, skal jeg slappe meg litt, skal jeg se episode Silicon Valley, bare, det gøy, det komiserie, liksom. Og så det alltid så jævlig on edge. Altså, i Silicon Valley, det liksom alt står på nippet og går til helvete hver eneste episode, at jeg fikk helt sånn panikk av å se på det, og så må vi liksom, ok, nå kan vi bli saksøkt for 800 milliarder hvis ikke vi
går in på den konferensen og gjør opptak av alles og bruker alles computere som en server for å klare det, og så blir de bøsta I det, og de står bare enda verre ut enn det de var før episoden begynte. Og så var det en sesong hvor det bare sånn, ja, nå går det bra. Så var det sånn, åh, så deilig det var å se på at det ikke bare var sånn, vi får det ikke til. Jeg lurt litt på det, for det jo ofte denne motgangen skaper drama, og det liksom, det motoren I hele greiene, men jeg ofte I en film, ja, for du vet at det blir en slutt på det. Det liksom det som hele, egentlig plott I hele mye filmer, det at de skal finne twisten som greier å få oss ut av det trøbbelet vi har kommet oss opp I. Men tv-serier, sånn, av og til så har jeg bare tenkt sånn, kan ikke det bare gå bra? Kan ikke det bare være en tv-serie der alt går bra? De finner opp en nettløsning, og så går det jævlig bra, og så starter de et firma, og så blir de solgt en enda større aktør, og så blir de til slutt kjøpt ut, og så begynner de med et nytt prosjekt, og så går det også bra. Og det var så deilig, det var feel-good-serie, det var alt var high-fivet ut av hver episode, det var så jævlig flink vi, og så bare sluttet det. Det noen morsomme misforståelser, men de skaper ikke noe trøbbel for resten av serien. Nei, ikke noe. Det går jævlig. For der det liksom, de alltid sånn på nippet til å bli det beste noensinne, og så på grunn av en loophole I kontrakten, så har de blitt kjøpt opp av fienden, men så på grunn av et loophole I den kontrakten, så greier de å komme seg ut av den. Det alltid sånn, det alltid står jo far med hele det der firmaet på randen av konkurs, eller randen av å bli milliardærer. Det liksom, det vipper mellom de to punktene. Så det veldig sånn, men jeg har funnet en ny serie som ligner litt på Silicon Valley, det var egentlig det jeg skulle si. Nei, den ligger ikke. Den jo veldig deprimerende. Jeg har ikke sett den, sånn. Jeg bare så den bare. Ja, den begynte så jækla bra. Første episode var så sinnssykt fet. Ja. Og så, nei, jeg synes han mistet det litt da. Og han var grei. Han begynte helt magisk, og så sluttet han på. Ja, var liksom, den var fine, men ikke noe mer av det. Og jeg føler at nå det viktig å finne ting som liksom hakket mer enn bra. At du må finne noe som jævlig fett, da. Det så kult med de her seriene som sånn helt fantastiske, som Breaking Bad og Sopranos og Game of Thrones. Det blir liksom, det blir så forbrelt av de, altså det blir så forskjellet av de der sinnssykt bra seriene, at når du går tilbake inn til en serie som sånn helt grei, så det sånn, jeg kaster bort 8 timer på det. Da kan jeg like godt bare kaste det bort på sånn skikkelig drit, sånn som Love is Blind, eller et eller annet sånn helt horribelt noe som du kan le av samtidig som du ser det. Altså du går inn med åpne øyne om at dette her glunt, og det koser seg selv. Ja. Men hva for å gjøre det da? Da ser jeg heller The Office på nytt, altså. Det liksom min go-to. Nå gidder jeg ikke finne noe nytt. Men du har ikke en dame som tvinger deg til å se et eller annet drit? Jo, men jeg nekter. Og så får hun ta det på egen hånd, rett og slett. Helvete, du en dårlig kjæreste. Ja. Det kommer ikke til å være lenge det der forholdet der, altså. Jeg vet jeg har holdt på. Hva var den serien du snakket om? Mythic Quest, Ravens, og hva var det? Ravens, ja. Det med han fra It's Always Sunny, det ikke det? Ja, ja. Han ligger på Apple TV eller noe sånt? Ja. Eller det det heter? Apple Plus? Ja, jeg har bare sett at det ligger, jeg tror jeg har sett at det har vært noe. Jeg har bare sett navnet. Mm. Så jeg alltid trodde at det var, jeg trodde det var en sånn reality-serie, eller altså sånn, jeg bare satt meg aldri inn I hva det var, men så googlet jeg litt I går, og bare sånn, hva det beste som på Apple TV? Og så kom det opp en lang liste, og jeg har sett den der toppserien der, som Jennifer Aniston, den bra. Ja, Morning Show. Morning Show, den synes jeg bra. Mm. Og så dukket den der opp, da, så så jeg hvem som var med I den, og bare sånn, helvete, det jo to av de der fra, og det de to som har laget Always Sunny, det jo han med kjegget, og så Charlie Day, han lille. Ja. Det jo de to som hovedfolkene bak det. Ja. Og egentlig så det han, han med skjegget som egentlig minst morsom I It's Always Sunny da. Men det jo han som hele, det han som bakmannen til hele greien. Ja. Så når jeg så at han hadde laget det, så bare lastet det ned hele jævla sesongen, og så begynte vi å se på det I går. Og det var gøy. Okay. Det var liksom, ja, det var litt sånn Silicon Valley-aktig. Men det var, til nå så har det faktisk ikke gått så jævlig til helvete som Silicon Valley gjør I hver episode. Nei, da det akkurat det jeg trenger, så lenge det morsomt. Og har en slags TJ Miller-aktig sidekick som morsomt. Så. Ja, det et sidekick der som han som spiller Salieri I Amadeus. Han som vant Oscar for og han har jo spilt I Homeland og han jo beinseriøs alltid spiller han spiller som oftest ond
Ja. Men en jækla dyktig skuespiller. Og han har alltid vært der. Han sånn karakterskuespiller. Han spiller en litt sånn tullete forfattertype da, som står for bakhistorien og historien i deres spillet. Da. Det handler om at de lager et spill som en sånn World of Warcraft-aktig. Mm. Massive... massive multiplayer. Ja. Så han er en jævlig morsom karakter. Jeg synes det var gøy karakterer. Nei, det er lovende til nå. Jeg har sett et par episoder. Det koste meg. Det var litt deilig å se en sånn... jeg synes det er så få gode komiserer. Det er så jækla lite bra komikk som lages. Jeg er enig. Det er så vanskelig å lage komikk. Jeg vet da faen hva det er for noe. Jeg så akkurat en stund tilbake en serie jeg ikke hadde... Har du sett... Hva heter den da? Cheers. Den er litt sånn quirky. Nei, men det er med Ted Danson. ja, den er gøy. The Good Place. Ikke The Good Place. Det er før det. Det er med han som er med i alle Wes Anderson-filmene. Og... Ja, jeg vet hva den er også. Den er gøy. Hva faen er den heter? Ja. Jeg mistet litt piffen når den ble cancelet. Det var litt irriterende. Men den er gøy, den. Den skulle jeg gjerne. Bored to Death, ikke den heter? Bored to Death, ja. Den hadde liksom sin egen jargong og sin egen stil og feeling. Det synes jeg er veldig gøy. Når jeg ser sånne... Han var litt sånn Wes Anderson-aktig. Ikke i stilen, men mer i karakteren og sånn. Det var litt sånn Wes Anderson, synes jeg. Det var litt sånn quirkiness der. Jeg liker han, Jason Schwartzman. Ja, det er det han heter, da. Jason Schwartzman. Ja, jeg tror han er fetteren til hun er Sofia Coppola. Jeg tror han er innblandet i denne familien der. Det er en jævla merkelig familie. Hele denne Coppola-klanen er jo... Ja, Nicolas Cage er jo fetteren også. Åja, såpass, ja. Han heter jo egentlig Nicolas Coppola, men så vil han ikke... og jeg tror det er den navnet han som er liksom valgt som en sånn, litt sånn spark til hele... For han vil ikke bli satt i bås, liksom. Cage. Jeg tror det. Jeg tenker at han har tenkt det. Men han vil ikke gå rundt og hete Nicolas Coppola, for onkelen var så jævla kjent, så han vil liksom ikke surfe på det navnet. Det høres ut som Nicolas Coppola, å velge et navn som Nicolas Cage, bare fordi han ikke vil bli satt i bur. Han har tenkt på alt, da. Og nå ser jeg at han skal spille han hovedperson i filmen om Tiger King, så det kan jo bli. Den kom fort opp på skala. Ja, det kan jo være. Noen har vært, altså det er jo sånn i Hollywood at det er jo sykt mange prosjekter som flyter rundt hele tiden. Ja. Det er ofte sånn at når en, jeg husker de lagde en sånn film av Fatal, nei ikke Fatal Attraction, men det var en film for lenge siden med Glenn Close og Michelle Pfeiffer, Uma Thurman og John Malkovich. En ganske kjent film. Men samtidig så ble det laget en film om akkurat den samme Farlig forbindelse, tror jeg den heter. Dangerous Liaisons, som er basert på en fransk roman fra 1700-tallet, der det bare er skrevet i brevform, skulle lage film av den. Og da lagde de en annen jævlig stor Hollywood-film med en dritkjent regissør, lagde en nøyaktig den samme filmen samtidig. Men det er nesten det samme som den, de laget jo den The Loudest Voice på HBO, og så har de jo laget enda en film nå med Scarlett Johansson, Margot Robbie og Nicole Kidman, eller? Ja, Bombshell. Bombshells, eller noe sånt, ja. Jeg tror det er også samme. Og det handler liksom om å bli den første som kommer ut med det, da. Du må bare, og faen er de også i produksjon. Helvete, nå må vi faen meg få med kull på bålet. Så jeg tror liksom denne Tiger King, det kan godt være at det var noen som holdt på med å lage en dramafilm om det der greiene, og så kom den dokumentaren, blir den en gigasuksess, og da var det bare sånn, ikke det er sånn prosjekt i omløpet, ja helvete, få noe inn penger og få noe folk, kast det der drit med en gang. Vi driter opp i det. Vi tar alle. Hive inn skuespillere, vi må få det her opp og gå. Var det favoritt Nicolas Cage-film? Om jeg har det? Ja, hva er din favoritt, hvis du måtte velge en? Jeg synes jo han har gjort utålelig mye drit. Jeg vet faen, det er noen skuespillere som bare er så jævlig bra, og så bare plutselig så bare går det sånn 10 år med drit. Robert De Niro var sånn, store deler av slutten av 90-tallet og store deler av 2000-tallet har jo bare vært helt horribelt. Han og Pacino liksom bare
vad fan vad de håller på med. Det har börjat att komma sig det sista. I det sista så vet jag att de är lite kräsna igen, men helvete, de sa ju ja till allt. Och så var ju Nicolas Cage ja. Det var ju bara så han var med i en film så kunde du se han. Det var så dåligt. Men jag har inte nostalgisk förhåll till Con Air eller The Rock. Jag är ju stor fan. Jag är stor fan av han. Jo, alltså håll på att se Pearl Harbor, men det är ju inte det han heter, men The Rock. Helvete, för en film är ju så gøy. Men jag vill ju se att Arizona Junior kanske är min favoritfilm av han, en Coen-brødrene film fra ganske tidlig i deres karriere. Der er han jævlig bra. Og Liv i Las Vegas selvfølgelig er jo en fantastisk bra film. Jeg lurer på om jeg har sett den Arizona Junior, men det er lenge siden. Jeg er jo veldig, veldig fan av Coen-brødrene. Så, ja. Så de er jo høyt oppe på min liste av mine favoritter. Så når de kommer ut med film, så er det alltid gøy å se. Men, No Country for Old Men i forrige kors. Den er bra, altså. Javier Bardem har en fantastisk han har fantastisk stemme i den filmen der, som altså så mørk og truende og skremmende at jeg ble helt forelsket på nytt den filmen. Ja, og det er jo helt utrolig og liksom, at de går for potteklipp på kirken, og så funker det. Det skal ikke gå an. Du kan ikke gå rundt og se skummel ut med en dum potteklipp. Og det er liksom en det är liksom ikke en karikatur av på det är bara han har en fucking potteklipp han ser bara helt dust och så är han bara ett griseskummel och väldigt trovärdig och helt ja, det är en otroligt bra karaktär alltså mystisk. Och så avslutar hela filmen på att Tommy Lee Jones berättar om en dröm han hade och det kändes likväl gällande alltså det är gott gjort då. Ja, alltså I my father rode past me and he was going to set up a fire och du ser att Tommy Lee Jones håller på att börja grina. Alltså det ja. Han är också jävla bra då som också blev lite sån lite för poppis och så började han att säga ja till allt möjligt så han spelade i mycket räl han då. Men det ligger faktiskt en video med eller jag har varför sett det på YouTube med Quentin Tarantino så går igenom karriären till Robert De Niro och snackar om när han var ung då kino och sånt, hur viktigt det var med en Robert De Niro-film. Han spelade liksom i få filmer och alla var mästerverk. Alla liksom 70-80-tal, alla filmer han var med var bara den ena hitten efter den andra. Och så bara kom han ut lite efter Goodfellas och där så började han att driva med restauranger och sånt. Så han trängte pengar och så var det bara sånt. Det är ju inte det att karriären hans tog en nosedive. Den har ju liksom hållit sig hela tiden, men filmen han spelade i, och plötsligt spelade han i tre filmer vart år. Och ingen huskar någon av dig. Det var bara drit från ända till han. Så det är ju ett land i det att ja, tränger du pengar så är det jag tror att också när Nicolas Cage har varit liksom i pengeknipe så det är trist att se på. För han är ju jävla bra. Han är ju grisebra, bara plus så var han drit i allt. Ja, han kan ju vara väldigt bra. Det är bara att jag tror han tar någon hårda val varje film och någon gånger så träffar de och någon gånger träffar de inte det helt att. Det gäller det samma på filmvalgen liksom. Det är Trollmans läregutt liksom och det är Ghost Rider och det är allt möjligt och så bestämmer han sig för liksom ja, den filmen här ska jag vara klick. Det ska vara en klickroll liksom och så är det bara det base och så är det. Det är oavsett vilken roll han är så sen. Jag tror jag ska spela han här intens. Ja. Jag tror han är liksom den typen. Ja, den är. Ja, gör det. Du säger det. Jag tror han har haft det kämpebra med internet heller, för han har ju blivit nästan sån meme hela fyren. Jag har ju sett utallige memes med Nicolas Cage som bara är hysterisk där han bara är intens. Han har ju ett väldigt rart utseende. Men nu må jag komma med hjem till min för mig ut av boden. Jag har varit i boden för mycket. Men det var jag är hemma, men kan jag laga lite mat och ordna till min familj. Ja, men kanske vi ska ta en det kommer till att vara länge så kanske vi ska ta en podcast till för covid-19. Det vill väldigt gärna. Det bästa jag vet är att sitta sånt som detta och snacka om filmer och tv-serier fram och tillbaka och så landar man in på Jason Schwartzman och så är man plötsligt på fantastiska Mr. Fox och så är du från
derfra inn I en siste revjakta, og fra derfra følger du Kristoffer Joner inn I bølgen, og derfra du I Deep Blue med Jessica Alba. Og, ok, ikke sant? Ja, hvis jeg hadde funnet tilbake igjen til Isle of Dogs, så hadde vi vært der. For den, fikk du med deg det ordspillet I den andre? Isle of Dogs, hører du hva, hvilket ordspill det? Altså, det I love dogs. I love dogs. Ja, fan. Jeg liker amerikaner. De så jævla gode å spille med lekemøsspråket. De jævla flinke på det her greiene. Vi må bli litt mer enn neste gang. Jeg har lyst til å fordype meg I Game of Thrones og hva du egentlig synes om slutten. Og du har jo vært inne I bøken og alt, så du jo en autoritet på det området. Jeg tviler på at Trond-Viggo går med og dedikerer hele episoden av 9-timen til å analysere de tre siste sesongene av Game of Thrones. Men noen trenger å gjøre det. Noen trenger å gjøre det. Neste søndag det George R. R. Martin, 9-timen, halvannet I mitt intervju, så vi får se. Kanskje jeg har noe shit. Han må jo komme ut med den boka nå. Nå det perfekt å slippe den siste Winds of Winter. Det på tide. Ja, vet du, jeg snakket om Disney Plus sin begynnelsen etter greiene. Jeg skjønner ikke hvorfor ikke Disney bare sånn, ok, vi bare slipper det før vi. Vi bare slipper det med en jævla gang. Altså, jeg sitter her med en 4 år gammel sønn nå, I faen med, jeg tror det var sånn 68 dager, og det telte jeg ikke med lørdag og søndag. Uten Disney Plus. Hva faen de tenker på? Hva faen det de mangler? Hva faen det de har jo alt? Slipper. Det karantene, og barna hjemme. De sitter der på en gullgruve. Altså, Disney alle, jo fucking stengt. Alle filmene jo oversatt og tekstet. Slipp nå det der dritet da. Jeg tenker, det ikke det tastetrykk? Hva det vi snakker om? Må de kode noe? Få nå det der dritet ut. Kunne sitte der med bedre versjoner, hadde betalt millioner for det. Helvete de tenker på. Åh. Men jeg merker det mer vi har å snakke om, så det jo fint til neste gang. Ja, absolutt. Absolutt. Hils resten av gutta. Og lykke du, det til skal jeg gjøre. Og hils. Lige måte. Vi snakker snart. Og helse. Hils helse. Skal gjøre det. Ha det bra. Og så sender du meg bare lydfilen. Will do, med en gang. Yes. Elsker deg. Ha det. Hey. Elsker deg også.